¿Dónde está? Personvern diskuteres det mye. Vi kan jo ta altså, hva er angrepet på personvern? Vi har i utgangspunktet så vet vi at alt registreres. Det kan være Google, Facebook, Schibsted, som eier VG, Aftenposten og ikke annet. Og National Security Agency i USA, og helt sikkert veldig mange andre som vi ikke vet noe om. Så all vår nettbruk registreres. Nå kan vi jo si at stort sett er jo det ufarlige data. Altså de fleste vet, bortsett fra 15-åringer, så vet de at de bildene du legger ut på Facebook eller Snapchat eller Instagram kan spre seg videre. Du har en garanti mot at de ikke gjør det. Altså så passer du på å ikke legge ut bilder som er over understreken eller som ikke du vil ha. Så har vi mange registre. Og her kan det være angrep fra hackere. Og det er selvfølgelig, de er ofte ute etter penger. Derfor vil registre der det ligger penger eller viktige data kunne være viktig. Hacker er ikke noe veldig stort problem for oss som personer, bortsett fra at de kan stjele kontoopplysninger, kreditkortopplysninger, men de er i liten grad ute etter helsedata, for det er ikke så mye penger å hente på det. Så er det siste problemet her, som vi kan kalle snoking, det er at de som har lovlig tilgang til et register bruker det for ikke lovlige aktiviteter, som å finne ut hva slags sykdommer naboen har, og så videre. Og som et eksempel så har du elektroniske resepter. Før når jeg gikk til legen, så fikk legen selvfølgelig se resepten min. Det var han som skrev den ut. Og kanskje de på kontoret. Og den ene personen på apoteket som jeg ga papirresepten til. Nå har vi fått pluss 7000 apotekansatte har nå tilgang til den resepten. Potensiell tilgang. Og så kommer i tillegg kommer alle landets leger. Så jeg vet ikke hvor mange er. 10.000 i tillegg eller et eller annet sånt. Så vi har gått fra et bitte lite antall til et stort antall. Og så vil man si, ja, men de har taushetsplikt. Og selvfølgelig har de taushetsplikt. Men interessen for å snoke er jo ofte til stede. Sant? Datteren, de har fått en ny kjæreste, du lurer på om han er narkoman. Du jobber på apotek, du slår opp på hans personnummer og får vite hva slags resepter han får. Får du vite hva slags medisiner en person tar, så vet du også ganske mye om den personen. Det er nesten det samme som journalen. Du får selvfølgelig ikke se ting, episoder fra tidligere, men alt som er kurant nå, får du se. Ok, hva skal være motstykket mot det her? Jo, det er kontroll. På leger har vi en viss kontroll, for du har fastlege, og hvis leger helt andre steder aksesserer journalen din, så kan det være et eksempel på snoking. Men ikke nødvendigvis. Det kan jo være at du er i Hammerfest, og slå deg og gå til legen i Hammerfest, og legen i Hammerfest slår opp i din journal og har full og riktig og all god grunn til å gjøre det. Eller at du er innlagt på en avdeling på sykehuset, og så er det en lege på en annen avdeling som aksesserer deg. Det må også være tillatt. Det kan hende at legen jobber på begge avdelingene, eller at det er et eller annet som er viktig som den personen må slå på. Men apotek, du kan jo gå innom hvilken som helst apotek i landet og kjøpe medisin, slik at du har ikke noe fast apotek, sånn som du har fastlege. Og jeg var jo innom apoteket forleden dag, for jeg hørte at de må melde avvik hvis du ikke kjøper noen medisin. Men jeg bare spurte, har den resepten kommet inn fra legen? Sånn, oppgitt personen mitt, svaret var nei. Ok, det var et oppslag som ikke førte til noe salg av medisin eller noe som helst annet. Så det der blir helt umulig å kontrollere. Så jeg mener jo at den største trusselen mot personvernet er kanskje, eller i hvert fall et veldig stor trussel, er snoking. Du har jo selvfølgelig ID-tyveri. Som kan også være et problem, på lik linje med at noen stjeler bankkorten din og sånne ting.
det her er ikke noe stort problem, og hvis det blir et stort problem, så må de begynne å sende pass rekommandert. De må sende kreditkort rekommandert, så du må på postkontoret legitimere deg for å få tak i de tingene. Så det der er mulig å stoppe hvis det blir et større problem. Men snoking er et alvorlig problem, for stadig flere data går inn i sentrale registre. Og selvfølgelig, den gangen det var på papir, så var det veldig få som hadde tilgang, men nå har veldig mange tilgang. Og kontrollsystemene er nesten ikke til stede hver. Spørsmålet er, hvordan kan du kontrollere det her? Er det noen som har ideer? Kontrollere aksess. Du har en pasient. Skal du se på hvem er det som har lov av tilgang til den pasienten, og hvem som ikke har lov av tilgang? Altså, nå snakker vi om de som har tilgang til arkivet i utgangspunktet, leger, apotekansatte. En måte å gjøre det på, det sier at du er på et sykehus, og du er lagt inn på denne avdelingen her. Og så vil man da kunne si at vel, her er det leger på denne avdelingen, som har da aksessert din journal. Og så er det en lege herfra som har aksessert din journal. Men vi ser at den legen, han som jobber på labben, ofte aksesserer pasienter på alle andre avdelinger. Så det er ikke noe unormalt at han aksesserer deg, selv om han jobber utenfor avdelingen. Så det er en måte å gjøre på å se på mønstret, og så se på hvis noe avviker en lege her, som aldri har annet enn sine egne avdelinger, plutselig gjør en aksess sånn, kan vi se at det avviker fra mønstret. Problemet er at vi går til nød med sykehusleger. Primærleger blir det vanskelig i og med at vi drar rundt i landet og kan finne på å dra til leger andre steder i landet, og apotek blir det helt umulig. Men jeg har et forslag, og det er at det er bare én person som kan utøve noen kontroll her, og det er oss. Du kan bruke skatteligninger som eksempel. Før kunne hvem som helst se på hva jeg tjente. Nå kan hvem som helst se på hva jeg tjente, men de må registrere seg. Så jeg kan gå inn og se en liste over de personene som har aksessert mine data. Sånn kan vi gjøre her også. Så om du er pasient eller apotekkunde, så kan du logge inn, og så får du se hvem. Og da mener jeg du skal oppgi navn på den ansatte, om det er fra hvilken organisasjon, Apotek 1, i Lillestrøm, radiologi, på Rikshospitalet eller primærlege Hammerfest, det får du se. Og da vil du være i stand til, å ja, selvfølgelig, vi var jo i Hammerfest, sant? Sånn og sånn, eller jeg var innom det apoteket på, i Oslo, på sånn og sånn. Så du vil kunne se at det er greit. Og du vil også kunne se om det er ugreit, og da kan du melde inn, og så si at du, jeg tror at grunnen til at han legen har aksessert min journal er at det er naboen min, eller at det leier hybel hos han, eller et eller annet sånt. Hvis noen leier hos deg, har du ikke lov til å sjekke? Nei, du har ikke lov til å sjekke nok. Altså, du har bare lov til å sjekke hvis du har et medisinsk, altså et faglig forhold til den personen. Så hvis en på apoteket lurer på om den er datterens kjæreste narkoman, og så taster personnummeret, så er det ulovlig. Men du kan ikke kontrollere det, sant? Og så i tillegg finnes det en ting til på apotek. På sykehus så må jo legen taste inn et personnummer fra en journal eller et annet sted. På apoteket så spør du, hva er personnummeret ditt? Og da har du, oi, nei, men pasienten oppgav feil personnummer, sant? Han sa sånn og sånn, men jeg trodde det var sånn, sant? Så du har jo en veldig god feilkilde. Men klart, hvis du ser at det er en apotekansatt som heter det og det, som har slått opp i din journal, og det er mora til kjæresten din, da vet du at dette sannsynligvis er snoking, sant? Du har aldri vært på det apoteket. Men det er ingen andre som kan vite, men du kan melde det inn som sannsynlig snoking. Så du har på en måte, du har på mange måter mulighet til å kontrollere det. Derfor så burde selvfølgelig den, og det er på en måte rett og rimelig, nå har noen gått inn i dine mest private data, du skal vite hvem det er. Ok. IT gir alle mulighet til å være produsenter. Der alt tidligere var redaktørstyrt, så kan vi nå legge ut ting selv. Sånn? Vi kan kommunisere med venner, sende tweets om aktuelle hendelser, være med i debatten og legge inn foto. Og det er klart at for innbyggere i diktaturer, så er dette en mulighet til å komme til informasjon på nettet. Og nå selvfølgelig forsøker de å begrense nettet, men det er veldig vanskelig.
Og der sitter myndigheten i Kina. Det er noe sånn politisk de ønsker å stoppe, men så er det noe økonomisk de ønsker å tillate. Og etter hvert blir jo nettet viktig for et lands økonomi. Og så forsøker de å blokere adgang til visse sider, men de klarer ikke det. For i dag er det masse muligheter du kan unngå nettet. I den arabiske våren forsøkte myndigheten i Egypt å slå av mobilnettet og datanettet. Og at det har en enorm kostnad for et land. Sant? Du får ikke sant ordre eller bestillinger eller noe som helst. Men da satt de, kan du ta en vanlig mobiltelefon, og så kan du bygge en forsterket antenne rundt den, nærmest en blikkboks rundt den. Så kan du retningsbestemme den, så treffer du en basestasjon i landet ved siden av. Så rent teknisk blir det nesten umulig å kontrollere tilgang til informasjon. Og de sier at Kina nå, med hjelp av dette to-systemet, som er et sånt kryptografisystem der ikke du kan se fra hvilken IP-adresse du kommer fra. Det er mange nordmenn som har vært involvert i det der, og lager det der to-produktet. Blant annet Snowden bruker det. Og da kan du da gå inn på nettsider, Facebook eller SAS eller hva det måtte være, banken din, uten at noen kan vite hvor du kommer fra. Men det er klart at samtidig er nettet mulighet til overvåkning av innbyggere, så her forsøker de begrense tilgangen, og her forsøker de overvåke tilgangen, men igjen så finnes det da disse verktøyene du kan gjøre, så gjør det ikke like lett å overvåke, blant annet med kryptere. Men så pleier de å snakke mange ganger, de er redde for sånn trussel med personvern med hjelp av data, men tyskerne hadde ganske god kontroll her i Norge, enn 1940-1945, uten bruk av data. Sant? Men de utstedte da grenseboerbevis, så hvis du bodde på de ytre strøkene, så hadde du tillatelse til å være der, mens de som bodde i innlandet ikke hadde tillatelse til å være i ytre strøk, sant? Og så videre. De hadde passersedler, kontrollposter, og så videre, kontroll av pressen, kontroll av penger, så i praksis hadde de nesten full kontroll, uten data. De mener jo mange som mener at de ugjerningene som Nazi-Tyskland gjorde ikke ville vært mulig i dag når alle har kamera. Og du ser jo sånn med IS i Syria. De gjør ugjerninger, men det blir dokumentert, og så får de bomber i høyre som en konsekvens av det. Sant? Dere har ikke oppført dere pent, det gir oss en mulighet til å bombe dere. Det er jo det som egentlig har skjedd der. Så det er litt utaktisk egentlig å være litt og hogge hodet av amerikanere. Amerikanerne har også fly og bomber, så det er sånn takken for at du tar hodet av dem. Så i dag kan vi dokumentere alt. Selvfølgelig kan du bruke modern teknologi til overvåkning. Vi diskuterte et datalagringsdirektiv med lagring av data om telefonsamtaler. Og det var jo kun snakk om administrative data rundt samtaler, ikke innholdet. Men vi vet jo at NSA, som vi snakket om der, de registrerer også innholdet. Men det er klart at vi kan ikke stoppe det her, for fordelen er for store, sånn som med e-resept. Det er jo et helt fantastisk virkemiddel. Sånn at det er mye lettere, det blir mye mindre feil i reseptene. Det er lettere for legen å skrive ut. Legen kan se hva som andre resepter du får. Så det er en siden er grei, men det er bare det at veldig mange har fått tilgang, og da er det større muligheter for snoking enn før. Så vi må ta fordelene, og så må vi begrense ulempene. Sikker lagring, som gjør at dataen ikke forsvinner rent teknisk, som gjør at hackere ikke kan få tilgang. Sletting av data, ettersom de blir uaktuelle. Ok, du kjøper noe på nettbutikk, betaler med kreditkort. Transaksjonen må ligge der, for du har på en måte klagerett etter en viss tid. Men når da alt er oppgjort og klageretten er gått ut, så kan de slette den transaksjonen, slik at de dataene ikke ligger der for ettertid. Strenge lover mot misbruk av data, det har vi, men de må kanskje styrkes. Også internasjonale avtaler. EU er jo veldig sterk inn i bildet nå, forlanger blant annet alle firmaer over en viss størrelse må ha en sånn personvernrepresentant. Og så gir de bøter, og før var bøtene sånn i bagatellklassen, 100 000 kroner kanskje. Nå kan bøtene ha opp til 10-15% av firmaets omsetning. Så nå har firmaene begynt å ta det veldig alvorlig, dette med personvern. Og det er det alle som lager persondata. Enten det er hva du har kjøpt, eller hva slags filmer du har leid, eller hva slags bøker du har lastet ned. Alle de firmaene som lager persondata må nå bevise at de oppbevarer de sikkert. Og hvis de ikke gjør det, så er det snakk om enorme bøter.
Og jeg, andre eksempler som jeg nevnte fra før, dette her med overvåkningskamera. I stedet for å si nei til overvåkningskamera som datatilsynet forsøker men ikke klarer, så vil jeg si ok, du kan bruke det overalt, men det skal inn på lukkete server. Så hvis vi setter opp et borettslag, en sånn videoserver her for å vise området rundt høyskolen for å hindre hærverk eller andre ting, så kan ikke høyskolen få lov å se på det. Ikke IT-senter heller. Vi må sette opp en server, alle dataene går inn på den, og hvis det skjer noe, så må vi anmelde det. Ok, hvis det skjer et mord eller en voldtekt, så er det politiet som vil gå inn, men hvis det er en bil som er kollidert eller knust skjerm på, eller hærverk på en bil, så har kanskje politiet kan sende fullmakten videre til Securitas eller noe andre. Og kun de får lov å gå inn og se på videoen og plukke ut det som er aktuelt. Så da blir det muligheten for misbruk blir dramatisk mye mindre. Så det er snakk om å nytt teknisk utstyr, nye tekniske muligheter, men også slenge lover og regler og teknikk mot å hindre at dette skjer. Ja. Som jeg sa, Facebook var en student som ba om å få tilgang for alt Facebook hadde om han, og etter hvert så fikk han det. Det var 1222 sider med data. Og Schibsted, som da har Aftenposten og Finn og en del andre, de registrerer alt vi gjør. Og ved hjelp av cookie, så klarer de å identifisere maskinen. Og selv om de ikke har cookie på maskinen, så klarer de å identifisere maskinen ved hjelp av oppsett. Hvis du har 30 oppsett på maskinen, hver med 10 verdier, så får du ganske mange kombinasjoner. Og så er det kanskje bare en person i hele landet, det er meg, som har akkurat den skjermstørrelsen og den språket og så videre, det oppsettet. Så vi lager alt. IP-adresser, venner, avslag på å bli venner, tider, lokasjoner. Deres idé er at der kan vi alltid bruke det til et eller annet. Ideen er selvfølgelig fordi målrettet reklame. Nå er ikke jeg så veldig redd for det her. Hvorfor det? Jo, går de for langt, så får du et sånt ramaskrik. Altså, blir det for tett kobling, så blir folk forbannet. Så Facebook må registrere så masse data de kan, men de må passe på at ikke koblingen blir for tett. Sant? Registrere data om sykdommer? Nei, det tør de helt sikkert ikke. For hvis de skal begynne å bruke det, sant, så vil det være så negativt at de vil tape på det. Men det jeg tror Hans Zuckerberg sier, han sier at folk blir mer vant til dette hvert, det tror jeg rett når det gjelder sånne mer administrative data. Hvor lenge du var på nett, hvilke nettsider du besøkte, og så videre. Det er ting som kanskje, hvilke nettsider du besøker, kan gjøre personvernimplikasjoner, men igjen, hvis de spør, så kan de bruke det her. Ja, som jeg sier at Spotify kobler seg automatisk til Facebook, og det har de fått mye kjeft for, så de må ta vekk det der, og så må de si at det er sånn eksplisitt. Jeg vil at den musikken jeg spiller skal vises på Facebook. De har laget et eget, altså de har jo hatt store problemer med amerikanske og utenlandske sikkerhetsmyndigheter på den måten at de har ofte hatt informasjonen, sånn om dette 9/11-angrepet i USA, de hadde jo informasjonen, men den lå på forskjellige kilder. Og det var litt med den Utøya-saken i Norge, hadde de samlet våpentillatelsene og det at han kjøpte rare kjemikalier fra utlandet, som var på en sånn overvåkningsliste, og en del andre ting. Hadde det kunnet være samlet, så ville du kanskje sett at han Behring Breivik burde undersøke nærmere. Så det hadde de laget som Google for spioner, at de forsøker å sette sammen alle disse data i selvfølgelig lukkete nett, men ideen er altså å kunne i større grad kombinere data. Forklarer du det bra, så kan du finne ut ting som kanskje ikke var mulig uten det her. Ja, det her gidder ikke å gjøre nå, men vi har gjort det noen ganger. Altså, vi har funnet en tilfeldig person, Anne Eriksen, i Oslo. Og så har vi sett på hvor mye data vi klarer å finne om en person. Men det er ganske mye egentlig, altså. Det vi gjorde sist, det fant vi ut at hun jobbet på den norske teateren, var sånn sminkør, og så søkte vi på det var før hun hadde fast telefon, det var ingen andre som bodde på den fast telefonadressen, sant? Sannsynligvis ugift. Så ser du på hva som mobiltelefon har, vi fikk skattedata. Så du klarte i løpet av 5-10 minutter å samle opp ganske mye. Men nå får ikke vi tak i skattedataene like lett, og med mobiltelefonen så er det mer privat enn fasttelefon. Når man skulle sjekke damer før, så var det alltid lett å se, sant, du,
først tok navnet på damen, og så gikk de fasttelefonen, så gikk de på fasttelefonen, så hun var andre på den adressen. Sant? Er hun ledig, eller er hun gift, eller bor hun samboer med noe? Fasttelefonen var en fin måte å finne ut det på. Men det er ikke mulig i dag når folk har mobil. Yes, det var det jeg ville si om internett og demokrati. Vi startet jo det her med å si at disse politikerne, siste valgkamp i USA, Obama og Romney, begge hadde change som hovedslagord. Obama ville ha change, og Romney ville ha real change. Og det sa vi i den første forelesningen i kursen, jeg snakket om akkurat det der, at politikerne ønsker endring, men får det ikke helt til, fordi verden går videre som det alltid har gjort. Men med IT så får vi dramatiske endringer. Ofte ikke helt tiltenkt. Altså, jeg tror ikke de som lagde Google trodde de skulle ut og endre verden. Heller ikke Zuckerberg i Facebook. Og de som laget ARPANET i 1969 skulle jo bare kunne sende meldinger mellom universiteter. Og de som laget TCP/IP skulle jo egentlig bare finne en måte å kommunisere data på nettet. Det var ingen som så de store konsekvensene. Tim Berners-Lee er jo det beste eksempelet. Når han definerte webben, så var det fordi at de skulle kunne ha en sånn forskningsdatabase på CERN med tilgang til vitenskapelige artikler. Han så aldri noen internettbanker, eller flybilletter, eller nettkjøp, eller Facebook, eller Google, eller Instagram, når han holdt på med det for 20 år siden. Så vi så at prosjektene med veldig begrensede mål, e-post, mikroprosessor Intel. Hvorfor laget de mikroprosessor? Jo, de skulle lage en kalkulator for et japansk firma, og fant ut i stedet for å lage en kalkulator, så lager de en liten datamaskin, en prosessor, så de programmerer til å bli en kalkulator. Det var bare en effektiv måte å gjøre det på. TCP, standard for datakommunikasjon, kom allerede i 1974. Xerox PARC laget en grafisk arbeidsstasjon i 1979. Det var en svær skjerm. Svær datamaskin, sort-hvit, men den var grafisk. Jeg var der borte i Palo Alto i 1979 og besøkte de. Og det var da revolusjonerende, og senere har jo andre, sånn som Apple, tatt ideene derfra og kommersialisert de. Og nå er det selvfølgelig det blitt mønster overalt. Jeg nevnte World Wide Web, Google, skulle ha god søkemotor, Facebook, sosiale system, smarttelefonen, er i ferd med å endre verden dramatisk, mye mer enn det de politikerne klager. Nesten alle jobber er påvirket. Min jobb er stort sett foran en dataskjerm. Som studenter så sitter dere enten med PC eller en skjerm her. Så IT kommer inn i absolutt alle yrker. Når jeg jobber med disse møbelfirmaene, de folkene nede i produksjonen, de står ikke der med høbler og sager, sant? De står der og programmerer maskiner. Programmerer en kappsag, programmerer en datafres, programmerer en boremaskin. De tar jo nesten ikke i disse her komponentene sine. De løfter de inn i maskinen, knapt nok det. Hele bransjen forsvinner, eller slutter forsvinner. Foto, video og musikkforretninger, de er allerede borte vekk. Det henger noen få igjen, men sånn vil det alltid være. For det at den typiske kurven, hvis du ser en kurve over fotobutikker, så vil du se at vel, de begynte her i 1870, og så steg det langsomt og så fort, og så har det vært veldig mange nå det vært stabilt, og så dette det sånn, og så flater det ut på slutten. Så du får noen spesialbutikker igjen. Sant? Bokhandlere. Lenge tid enn platebutikkene. Hvorfor det? Det vi snakket om før. På boken kommer med sin egen spiller. Mens en CD må du ha en elektronisk spiller. Så boken har visse fordeler og kommer nok til vare evig, men selv om man møter konkurranse fra e-bok. Det er helt klart. Og jo hvis vi får bedre sånne lesere, altså vi snakket om det før, i dag har vi disse Kindle med bakgrunnen som bruker lys fra rommet, så de er behagelige å lese, men de har en sånn grå, sort-hvit, grå-hvit skjerm, begrenset format. Får vi de av fire, og farger og god oppløsning, så forsvinner jo papiraviser. Da kan du like godt lese avisen på en sånn leser.
og de fleste bøker vil forsvinne. Men mye, noen bøker, sånn som pocketbøker og gavebøker og en del ting, vil jo være igjen, fordi at det er praktisk å ha en bok du kan ta med deg på stranden, som ikke skal ha batteri eller oppladning og sånne ting. Og forsvinner avisene, så forsvinner selvfølgelig trykking og papirfabrikkene og mye annet. Og allerede nå ser vi at trykkerier legger ned. Trykkerier som har vært der i 100 år. Og vi ser at Norske Skog, som selger avispapir, har problem. Kontanthåndtering på full fart vekk. Norges Bank forsøker stadig vekk å promotere sine kontanter, men det er jo nesten ingen som bruker de lenger. Når jeg står i butikken nå på Rema, så er det nesten unntaksvis at noen tar frem kontanter. Og de som tar frem kontanter, det er de som jeg tror jobber litt svart, slik at du får nytt penger i kontanter. Men det blir også vanskeligere enn før, for det er vanskelig å få tak i kontantene. Bibliotek. Vi har snakket om det før. Universitetsbiblioteket, høyskolebiblioteket, utsatt. Børsmeglere, overtatt av datamaskin. Eiendomsmeglere, tja, mye der kan jo overtas av datamaskinen. Men det er klart at hvis det blir strammere boligmarked, og folk forsøker å få ned utgiftene, så er nok en sånn eiendomsmegler utsatt. Det er mye papirarbeid. Det gjør ofte ikke meglerne selv i hele tatt. Så det er klart at de er der på visning, men der kan jo du være. Så eiendomsmegler er ikke sikker på om eksisterer i like stort antall om 10 år som i dag. Det der IEEE Spectrum, det er et sånt tidsskrift fra den amerikanske ingeniørforeningen. De presenterte i 2011 10-årets teknologier, og 6 av de var IT-teknologi. Smarttelefon, sosial nett, IP-telefoni. Ikke sikkert du vil ha med den i dag, for den er blitt integrert. Altså når du bruker Skype eller jeg bruker telefonen på høyskole, så er det en IP-telefoni, men den forsvinner i bakgrunnen. Men det er helt klart at det har jo tatt over all form for teknologi. Mange kjerner CPU, standard, cloud, standard, digital fotografering. Alt dette har blitt etablert. Men 6 av 10 var altså IT-teknologier, og 2 av de andre, som droner, og rovere som utforsker andre planeter, de er også sterkt IT-relatert. Det ville ikke vært mulig å realisere de uten IT. Så IT har ført til dramatiske endringer, og de endringene kan vi utnytte til helt nye produkter og tjenester. Standarder gjør det hele enklere. Og hvor har vi standard? Jo, vi har standard på Android og operativsystem på mobil. Så når Samsung skulle ut og konkurrere i mobilmarkedet, så bruker de programvare fra Google og lager teknikken, hardwaren selv. Og når nye kinesiske firmaer i dag kommer og konkurrerer med Samsung med helt andre priser enn det som Apple og Samsung kan levere, så er det selvfølgelig veldig viktig for dem at de har softwaren i boks ved hjelp av Android. Ofte så kan det være en fordel å komme litt bak i leksa, ikke være den som er først ute. Google var ikke den første søkemotoren, og Facebook heller ikke det første sosiale nettet. Men Zuckerberg var skitheldig, fordi at han kom i ca. 2003-2004. Da skjedde det 2 ting. 1. Vi fikk gode digitale kameraer, og bilder er selvfølgelig en viktig del av Facebook. Og 2. Server ble mye billigere. Så han hadde muligheten til å bruke bilder som folk gjerne ville bruke, men hadde også serverkapasitet til å drive det rundt. Mange snakker innovation, som en kobling av imitering og innovasjon. Ideen er å stjele ideer fra andre, imitere, og så forbedre disse produktene. Og det er klart at, som jeg leste en bok om det her, men som man sier, i Vesten blir det satt ned på å kopiere, mens i Østen er det standard. Så etter krigen var jo japansk industri ødelagt, men de bygde seg opp først med å kopiere produkter fra Europa og USA, og så dernest med å forbedre de produktene. Men klar, kopiering er en fin måte å komme i gang på. Det første du gjør er å kopiere det andre har gjort, og så begynner du å se på hvordan kan vi forbedre det produktet her. Sant? Og så klarte jo Japan å komme opp som den nasjonen som lagde de beste kameraer, de beste bilene, og så videre. Men nå gjør jo selvfølgelig koreanerne og kineserne gjør jo akkurat det samme.
De kopierer japanerne, og så begynner de å lage sine egne produkter. Og de landene, sånn som Kina, India, Korea, har jo vært de enormt sånne kopiland, der du får nesten ikke finne originalprodukter. Men nå begynner kineserne å bli interessert i copyright og patenter. Hvorfor det? Jo, for nå er det de som har funnet på de nye tingene. Nå vil ikke de at de skal bli kopiert av vietnameserne eller de fra Indonesia. Så det er klart at når et land ligger langt nede, så er kopiering en mulighet. Og når det så begynner å komme så høyt opp at de eier de originale produktene, så vil de gjerne ha sterkere patenter og sterkere lovgivning. Og i Østen har jo det vært en mulighet, men det er helt klart at det er ikke en dum idé. Hvis du skal lage et produkt, finn ut hva som er andre produkter som er i markedet. Så for eksempel hvis jeg skulle lage websider for Hurtigruten, så ville jeg jo først sett på de sidene de har i dag, selvfølgelig. Men siden jeg har fått i oppdrag å lage nye sider, så ville jeg sikkert ikke være fornøyd med de, hvis du fikk det. Men så ville du sett på alle andre rederier rundt omkring i verden, alle andre hotellreisebyråer, Booking.com, Hotels.com, sånn. Og tenk på, er det ting vi kan lære herfra? Kan du kopiere inn og lage noe for Hurtigruten? Og det er to fordeler, for du slipper. For det første slipper du å finne opp hjulet på nytt. For det andre kan du kopiere ting som allerede er testet. Og den tredje fordelen, det er at hvis du lager sider for Hurtigruten som ligner på Booking.com eller Hotel.com, så det er lettere for de som er vant til de produktene å også bruke Hurtigruten. Så du får en standard. Så hvis du ikke er ute etter å revolusjonere verden, men ute etter å lage et godt produkt på billigst mulig måte, så kopierer du. Stjeler for andre. Vi skal se det på kontantfritt samfunn. Vi kan ta litt før pause. Eksempel på de store endringene som skjer på grunn av IT. Og i Skandinavia, vi ligger foran. Jeg tror svenskene er vel de som har kommet lengst, og så kommer Danmark og Norge litt etter. Hvis utviklingen fortsetter, så blir vi kontantfritt, og hva betyr det? Jeg skrev en rapport for Finansforbundet i 2012, og så en ny rapport i 2013 vel, for NHO. Ideen er Norge først i verden uten kontanter skal bruke det på eksempel på hvordan IT endrer verden. Ideen vår er å fjerne de store kontantene. Samme rapporten da for NHO Reiseliv, altså en ny rapport, men da så vi så på at den seriøse delen av reiselivet, de er bekymret for konkurransen for den useriøse delen. Den seriøse delen, de må betale moms og avgifter hver pils de selger, mens disse her en del mer lugubre forretninger klarer å unndra penger fra skatt. Og da får de urettferdig konkurranse. Så driver med sosial dumping i tillegg, ikke betaler skikkelige lønninger, ikke gir folk pensjon eller og så videre. I Norge i dag så gjøres de aller fleste transaksjonene elektronisk. I samlet verdi så tror jeg 99% går elektronisk. Og pengemengden er stort sett biter i en datamaskin. Og du kan betale med kort og koder overalt. Jeg ser til og med sånne innvandrerfrisører. Her i byen så tar de bare cash, men i Bergen har de begynt å ta kort. Og hvorfor tar de kort? Ulempen med kort er at det blir mye vanskeligere å unndra pengene fra beskatning. Men problemet er at kunden deres har jo ikke penger lenger. Så hvis du, det sa jeg jo nå, var det vel i fjor den siste puben i Oslo som ikke har tatt kort, måtte nå ta kort. Det er altså ingen annen mulighet fordi at kundene ikke har penger. Bomstasjoner på fjellet der du før puttet 50 kroner konvolutt blir nå elektroniske av samme grunn. Folk har ikke penger. Så spørsmålet er, trenger vi disse kontantene? Før du hadde penger, så hadde du gaveøkonomier. Det bare gis bort uten direkte kompensasjon. Altså, når jegeren hadde vært ute og så klarte å ta livet av en elg, så delte han jo elgkjøttet med hele gruppa. Ideen var selvfølgelig 1. Det går ikke an å ta vare på alt det kjøttet her. Og 2. Neste gang noen andre får tak i en elg, så deler de med meg. Så var det bytteøkonomi. Sant? Hvis du hadde hest og ville ha en ku, så måtte du finne en med det motsatte ønsket, som hadde ku og ville ha hest, og som ville til å handle.
var lite dynamikk, mye ressurser ble brukt på selve handelen. Kanskje dro du med denne hesten til torvet 5-6 ganger før du fikk noen som var interessert i det motsatte. Kontanter, alt fra edle metaller, selvfølgelig veldig mye brukt. Skjell er brukt som penger, steinhjul er brukt som penger, og mynter har vi hatt i mange tusen år. I Vesten har vi hatt sedler i bruk fra 1600-tallet. I Kina begynte vi med sedler helt for 3000 år siden. Første myntene, 3000 år gamle greske mynter, de var da i edelt metall, og det var preget noe på dem. Her er persiske mynter, 2500 år gamle. Så det var for å drive handel. Går hopper vi til Norge i dag, så ser vi at nå bruker vi kontanter. Der beløpet lite, der det går raskere med kontanter enn kort. Det er nå veldig få tilfeller, for disse automatene er blitt ganske kjappe. Så det er klart når du står i kassen på Rema og ser hun foran deg drar opp lommeboken og skal betale med penger, så er det bedre å hoppe over til andre kassen, for det går fortere der. Det tar lengre tid å håndtere en pengetransaksjon enn å håndtere en korttransaksjon. Og lite beløp, det var jo snakk om mye sånn mikrobetaling og helt småbeløp, men jeg bruker jo kredittkortet mitt helt ned til å kjøpe en vaffel til 15 kroner nede i kantina her. Hos bonden, når vi kjøpte en sekk poteter, altså ideen er at bonden har så lite salg at han har ikke betalingsterminal. Det er i dag ikke noe problem lenger, fordi at du kan betale via mobil eller så med kort. Og problemet for bonden er at nesten ingen har kontanter. Kjøp og salg mellom privatpersoner, der brukes nå kontanter en del. Norges Bank kom med et argument, det var et radioprogram, og snakket om kjøp av bil. Men det er ikke så enkelt. En brukt bil i dag kan fort koste 100.000, 200.000. Du må uansett sjekke med Brønnøysund om det er heftelser på bilen, så du kommer ikke unna det elektroniske. Og står der med 200.000 i hånden, og så du må jo passe på at bilen er blitt registrert på ditt navn. Så det er ikke sånn at jeg får bil og du får pengene. Det kan være at den bilen har heftelser på seg for mye mer enn det beløpet du betaler. Så enkelt er det ikke. Men det er en del småting på nett. Men altså, jeg har solgt noen ting via Finn, sant? 1000 kroner, 600 kroner, 200 kroner. Jeg sender det til dem, og så legger jeg ved kontonummeret mitt på en lapp. Eller sender en SMS. De fleste betaler jo på forhånd, eller jeg sender og de betaler. Det går om hverandre. Det er nesten ingen i Norge som vil, altså, sannsynligheten for ikke få motta betaling er marginal. Men klart, jeg gjør det på småpenger, sant, under noen tusen, men hvis det var store beløp, så vil du kanskje få en eller annen slags garanti. Men det er ikke noe problem. Du trenger ikke sitte med pengene i hånden. Jeg kjøpte leilighet i 1,4 uten megler. Så betalte jeg beløpene inn til en konto i banken, og så fikk banken tinglysningen at eiendom var tinglyst på meg. Det brevet kom til banken, og når banken fikk tinglysbrevet, så flyttet de pengene fra min konto til selgers konto. Så det er det som eiendomsmegleren gjør for deg, men i stedet for å bruke en dyr megler, så gjorde vi det bare direkte sånn. Og banken er da den tredje parten som er inne i bildet. Og nå vil jo mange av disse her, PayPal og andre, Klarna, den svenske, gjør jo det samme. Altså, hvis du kjøper noe der, så kan jeg putte pengene inn på deres konto. Selgeren sender varene til meg. Når jeg sier jeg har fått varene, så går pengene opp til selgers konto. Så det er sånn tredjepartsløsninger hele tiden, eBay og andre. Og egentlig når du kjøper med kreditkort, så er kreditkortselskapet automatisk en tredjepart. Hvis jeg betaler noe på nett, og du ikke får levert det, så kan du gå til Visa og Mastercard og få pengene tilbake. De garanterer at du får det du har bestilt. I små butikker, på torg og i salgsboder, ja, her er det veldig mye svart salg. Og hvis du har masse penger tjent for narkotikatrafikk, så er problemet det at du kan ikke putte det i banken, for da kan hende noen spør hvor du har pengene fra. Men du oppretter du en bod under jazzfestival der du selger lakrisdrops, og så etter dagen skal du inn og så leverer du 100 000 i banken, så er det utrolig hvor det gikk med lakrisdrops i dag. Så lenge vi tillater det her, så er det muligheter for å hvitvaske penger. Det er et stort problem. Innsamlingsaksjoner, det samme. De går inn på døren, ber om penger. Folk har ikke penger. Men det har du altså en sånn mulighet til skiroverføring. Når vi får telefonbetaling, men det blir, nå er det noe, sånn
prøveordninger i gang, og det er så vidt begynt å kommersialisere, så vil jo de bare de fra Kirkens Nødhjelp holde opp en sånn QR-kode, og så skanner du QR-koden med mobil og overfører 200 kroner eller hva det er. Så da blir det pengeløs innsamling. Og de som ikke behersker kort, når vi spurte NRK, jeg har vært mye på radioen om det her, så sier de, hva med alger som ikke behersker kort? Hva med de sulter ihjel? For i Molde for eksempel, så må du ha kort for å få ut penger. Og da kan du like godt bruke kort i butikken. men klart, du får hjelp i banken, og du får hjelp i butikken, sant? Når små barn skal betale, løsningen er å gi dem kort. Det fungerer veldig bra, men det er selvfølgelig kontantkort. Det blir kort. De kortene der står informasjon. Hva? De kortene til de ungene. Ja. Står informasjon om ungene? Nei, det står bare navn, alder kanskje, eller fødselsdato. Ja, sånn at folk ikke kan gå og se, liksom. Ja, nettopp. Nei. Erfaringen fra banken er jo at disse 8-åringene tar bedre på kortene enn 15-åringene. Men det funker helt fint. Og mobilbetaling er selvfølgelig også en mulighet. Og de som ikke får opprettet en konto til et kort, vel i Norge så er loven at alle må, hvis du har en bank, så må du gi konto til alle. Men du løser det ved å gi debitkort da. Kreditkort må du være kreditverdig, en debitkort kan alle få. Tradisjonelle årsaker er vant til å betale med kontanter. I den NHO-undersøkelsen vår var det veldig mange, en god del som svarte det da. Av de som brukte kontanter, var det mange som ga akkurat det svaret der. Den ønsker full anonymitet. Det er selvfølgelig et stort poeng med kontanter. Skal du betale prostituerte, kjøpe narkotika, smuglervarer og sånne ting, så er det mye tryggere å bruke kontanter enn kort. Så det er nok hovedgrunnen til å bruke kontanter i dag, denne anonymiteten. Du kan også tenke deg anonyme kort, men det er en annen sak. Kontantkort vil jo være delvis anonyme. Men vi bruker kontanter til kjøp og salg av narkotika, til kjøp og salg av tjuvgods, til prostitusjon, underslag, korrupsjon, kjøp og salg av ulovlige produkter, fisk utenom kvoter, hummer utenom kvoter osv. i den svarte delen av økonomien. Her er nok hovedgrunnen til å ha kontanter. Og i dag, allerede nå, selv om vi har kontanter, så tror jeg snekker som jobber svart, rørlegger som jobber svart, det blir mindre og mindre ut av det. Jeg mener, det har skjedd en dramatisk endring for 10 år siden, så spurte jeg ofte rørleggeren, vil du ha det her med regninger, eller vil du betale sånn cash? Nå har jeg pusset opp hytten, hatt både rørlegger, elekter, brønnboringsselskap og så videre. Det er ikke en som har kommet med spørsmålet. For det er så mye mer tungvint. Men hvor skal jeg få tak i kontanter henne? Jeg må jo gå i minibanken, ta ut i 100-lapper, sånn. 50 000 kroner, stå på en byggeplass og bla opp. Ja, du gjør ikke det lenger. Og i tillegg så er du selvfølgelig blitt ansvarlig for at den snekkeren betaler moms. Selv om det er en sånn tveegget, altså myndigheten mente at det gjorde at folk kom til å betale det. Men det er jo tveegget, for det at i det øyeblikket jeg betaler 100 000 til en snekker, og jeg har ansvarlig for at han betaler moms av beløpet, så er jo både meg og snekkeren veldig enige om at nå skal ikke vi snakke om det her. Så du kan jo få den omvendte effekten, sant? For hvis det blir kommet ut at jeg har gjort det, så vil jeg bli straffet og snekkeren. Så det er vi to som vet det, begge to har veldig god grunn med å holde kjeft. Men jeg mener at det heller vekk kontantene, så slipper du det problemet. Skal vi ta pause til 15:15? Så fortsetter vi der. Ja, trykker på den røde knappen, kanskje.